All right, taking ball modes. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2. All right. Må vi gjerne... Åh, jeg må spille! Ja, jeg skulle si det. Vet du hva? Akkurat det skjedde også, mens jeg og Philip spilte Resident Evil. Han bare glemmer å spille, så den som ser på episoden bare ser på en statisk skjerm, ja, mens vi prater, og det blir så jævlig kjedelig. Jo, grunnen til at jeg ikke har startet enda, for jeg har lyst til å snakke litt om det vi skal gjøre nå. Åja, beklager. Vær så god. Fordi i forrige episode så fant vi ut at du må spille Tekken Force Mode for å unlocke Dr. B. Ja. Og det viser seg at det er bare en av måtene å unlocke Dr. B på. Ok. Du kan unlocke Dr. B med å runde Tekken Force Mode 4 ganger. Men, eller... Det kan være med den samme karakteren, liksom. Det tror jeg. Ja. Det stod det ingenting om på walkthroughen. Alright. Fordi det finnes også en annen måte å unlocke Dr. B på, og det er den vi skal prøve. Og det er det at du går inn på arcade mode. Du velger en random karakter, så jeg tror vi skal gå for Orang. La oss bare prøve han. På fjerde level, fjerde, femte, sjette eller sjuende level, det har ikke noe å si kast av deg, så skal du la fienden ta alt livet ditt på seg fra 5%. Det er jo ingenting. Nei, det er ingenting, og det blir et prosjekt, og det er det vi skal prøve på. Så fienden skal ta alt bortsett fra 5% av livet ditt. Når du da slår fienden, så skal annonsen si great. Og neste fiende skal ifølge internett da være Dr. B. Og når du har slått han, så har du unlocket han. Og jeg har lyst til å putte that to the test, så det er det vi driver med nå. Så med andre ord, hvis du klarer denne episoden her, så blir det siste episode. Det blir faktisk siste episode da. Av vi gjennomfører. Kanskje vi gjennomfører. Ny intro! Du-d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 u! Å, herregud! Det jeg glemte å si. Det er jo Osan som har laget introen til kanskje gjennomfører. Det har jeg ikke sagt før nå. Det er ikke det jeg glemt. Det er sant. Det er... Og vet du hva? Jeg synes du skal bruke en episode, kanskje en av disse episodene, på å vise hele introen. Oi, ja, stemmer det. For du har kuttet vekk siste delen. Jeg har det. Som... Å, oh, shit, nå er vi på stage 4. Ok, ok. Så la oss banke henne litt. Ja. Ok, så slå meg. Slå meg. Hva du driver med? Slå meg. Slå... Hva du... Ja, men du må jo gå fremover. Seriøst, blokker jeg hvis jeg ikke... Ja. Wow, jeg trenger ikke å... Ok. Slå meg. Au. Hurt me more. Hurt me more, Baus. Hurt me. Åh! Hold you! Come on, Baus. Hurt me. Oh, shit. Der, ok. 5%, det er jo ingenting! Jeg vet. Kom an. En gang til. Jeg tror ikke. Nei, hva faen crazy move på den siste? Ok. Kjedeligste episoden å se på, bare at du blir banket. Bank meg! Ok, gjør det en gang til. Oi, se her da. Nå tar jeg inn da. Slå meg. Men pass på å slå hun mye nå da. Før... Goddammit! Start... Du har et poeng. Start med å banke hun ganske kraftig. Og så, ja, bare ikke drepa da. Ok. Ja, det er bra. Slå meg. Au. Au, midt i tinningen. Nei. Jeg liker ikke hvor dette går. Ikke noe crazy move, bare slå meg litt. Et til. Et vanlig slag, ok. Nei, jeg tror det må mer enn det, altså. Der, nå! Å, fy faen! Hva faen tuller du med meg? Er det Dr. B nå? Er det Dr. B? Funker det? Jeg vet ikke! Å Gud, kom igjen, vær snill. Eddie? Men... Nei! Men vel nå. Ok. La oss prøve det igjen. La oss... Nei, men... Er du sikker på at ikke... At Boss Gondovic blir siste boss, da? Er det sant da? Skal jeg spille mens du sjekker imens? Ok, greia her er at det er en skrivefeil her. Som jeg ikke er helt sikker på hvordan jeg skal tolke. Det står her. Play the arcade game... Nei. Play the arcade mode and or the 4th, 5th, 6th and 7th round. Let the enemy take all but 5% of your health. Faen, betyr det ikke hvordan skriver and or. Så kanskje du må gjøre det på alle rundene, da?
at du må gjøre det på 4., 5., 6. og 7. Wow, kan det være riktig? Vi må få inn flere sources. Oh shit, jeg på prunen. Det er en veldig lett bjørn som jeg kan bare løfte opp med. Han er som en ballongdyr. Slå meg! Slå meg, Baus! Slutt! Oh, fuck. Åh, nei. Kom an, Kuma! Det er jo dritvanskelig. Det er kjempevanskelig. Har du vært i Kina før? Aldri. Japan? Nei. Asia? What? Vel, jeg har vært i Asia-delen av Tyrkia. Ok. Fordi det er bare halve Istanbul som er i Europa. Er det det? Eller i EU. Jeg vet ikke hvordan det funker. Det er enten EU eller Europa. Ok. Uh-oh. Hva du driver med? Nei. Så, ja. Jeg er faktisk født i Asia, på en måte. Ok. Ok. Et lite slag til der. Der tror jeg det er 5%, det må det være. Er det 5%? Ja, det må da være det. Han sa KO igjen! Han gjør det. Ok, vi prøver på stage 7. Men har du nå fått mindre 5% på alle? 4, 5, 6 og 7? Nei. Du har ikke det? Nei, fordi det står hvis du har lyst til å gjøre det på den enkle måten. Jeg nekter å tro, fordi det stod or mellom... Banka, meg. Banka. Oh shit, jeg glemmer det. Jeg glemmer hva vi driver med. Fort gjort. Så nå får du til den komboen som jeg snakket om i sted. Oh shit, Jesus. Åh. Oh. Du skulle ikke banka noe, mann. Faen. Du skulle ikke banka noe. Ok, jeg har en ny idé, faktisk. Ja, jeg skal være Yoshimitsu. Ok. Fordi Yoshimitsu har en mål som gjør at han mister sitt eget liv. Det er sant, det. Det, men det var smart av det. Det var jævlig smart. Ikke at jeg husker hvordan man gjør det. La meg prøve å... Jeg tror det er en bakover firkant sirkel eller noe, tror jeg. Det er ikke så gærent. Det er ikke det. Det er ikke sånn, i hvert fall. Ikke sånn. Nina har akkurat det samme move med den ånden. Ja, det er weird. Slap you silly too. Kangaroo kick. Harakiri. Harakiri, er det den? I have failed you, master. I have failed you, master. Oi, ja du har det. Damn it. Men den andre move han kan gjøre, hvor han spinner rundt og så mister masse liv. Ja, han gjør det. Jeg gjør det med et slutt. Å, herregud, nå tar jeg helt av mens jeg prøver å drepe meg selv. La oss finne ut av dette på neste episode av... Kanskje gjennomføre... Hva sa du? Vi gjennomfører. Men altså, når jeg sier kanskje jeg gjennomfører, så refererer jeg egentlig til deg. Så det er ikke sånn at jeg driver og... Det er så kult. Fordi det showet egentlig heter. Kanalen heter det i hvert fall. Det gjør det. Nei, men vet du hva? Da er jeg helt enig i det. Da fortsetter vi eventyret for å unlocke Dr. B. Dr. B, man. I neste episode av Kanskje vi gjennomfører. Ha det bra! Ha det! Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Og som vanlig så setter jeg veldig stor pris på en like, tommel opp, del, kommenter, alt det greiene som YouTube forteller meg at jeg skal fortelle dere. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra.